to en tap mot Kaupanger. Hva synes du om kampen? Nei, kampen den blir tøff og hard, enn sånn som vi hadde forutsett før kampen. Og, vi får en mann utvist midt i første gang, og det gjør jo selvfølgelig kampen veldig vanskelig. Spiller med 10 mann så lenge, men jeg synes det, guttene de står på og kjemper, og jeg synes virkelig, virkelig synder det, for dette var urettferdig, rett og slett. Det var det. Ja, det var grunnen av, så takk skal du ha for god tur hjem igjen, og så får du samle gutta dine til neste kamp. Det skal jeg.